Mandag 15. januar ble Nils Heyerdahls bok «Den andre historien», katolikken og humanisten Lars Roar Langslett, lansert på Litteraturhuset i Oslo. Langslett var på 70- og 80-tallet en av Norges mest kjente politikere. Boken handler om den andre siden av hans liv. Kultur, kunst, kunnskap, tro og vennskap. Nils var i sannhet en venn for Lars Roar. De var nære venner i over 50 år. Og den dagen da Lars Roar for ganske nøyaktig 8 år siden gikk over dødens terskel, så var det ingen andre enn Nils som ledsaget ham. Han lå rett og slett på gulvet ved siden av sykesengen til Lars Roar. Boken utgis på St. Olav Forlag, og forlagssjef Kristine Dingstad var aftenens vertinne. I tillegg bidro flere av Langsletts nære venner. Så må det sies til slutt, kanskje viktigst for meg, at Lars Roar også var en svært god venn. Hvorfor? Jeg tror kanskje ikke det finnes noe bedre svar enn det som står i Montagnes essay. Han skriver: «Hvis du spør hvorfor da du var glad i denne personen, kan jeg ikke svare noe annet enn fordi det var han, og fordi det var meg.» Takk for oppmerksomheten. Jeg fikk et liv å leve uten løfter, uten garanti. Blant dem som bidro var skuespiller Bjarte Hjelmeland. Boksamtalen mellom Dingstad-forfatter Heyerdahl konsentrerte seg om Langsletts barndom. Hvorfor ble han som han ble? Hans mor var viktig. Hun var svært litterært interessert, leste de store klassikere, og hun fikk Lars Roar til å lese dem også, i meget ung alder. Han tok det innover seg, og han leste, og han funderte. Og etter hvert fikk han da, skal man si, en trang til å erobre, til å gå videre i denne verden og finne ut av de store spørsmål. Og det er ganske... Troen formet også Langslett, som konverterte til katolisismen 2 år efter sin venn Nils Heyerdahl. Slik beskriver han Langslett som troende. Et kristenmenneske i en sekularisert tid. Lars Roar var en person, offentlig kjent, som på mange måter var motstrøms i en tid som mer og mer vender seg bort fra det religiøse, fra den kristne arv. Flere og flere skriver nå Gud med liten g. Og i Danmark har vi nettopp opplevet at den nye kongen ikke snakker om Gud, men om noe som er større enn oss. Lars Roar var en som snakket om Gud, frimodig, på samme måte som Jon Fosse, som han var fadder for da Jon Fosse konverterte. De våger å ta det i sin munn i et veldig avkristnet samfunn. Langslett var en betydningsfull offentlig skikkelse, kanskje den mest betydningsfulle i Høyre i et par tiår. Men hva betydde han for deg? For meg var han først og fremst en enestående god venn i over 50 år. Har du skrevet boken i takknemlighet? Det er nettopp det jeg har. Det er på mange måter en tributt og en kvittering, en takk til et menneske som har betydd så mye for meg. Hvor nært tør du gå i denne boken om en meget privat mann? Jeg tror jeg har gått lenger enn noen annen har gjort hittil. Og jeg er trygg på at han ikke synes jeg har gått for langt. Men jeg synes det er en del sider ved hans personlige liv som også offentligheten bør vite om. Det gir et perspektiv på hans liv
hans kjærlighetslengsel, hans lengsel etter å oppfylle sin rolle i verden og sin lengsel mot et fellesskap med andre mennesker. Jeg har også skrevet om kontroversielle spørsmål som han var opptatt av, og som, hvor han deltok i debatter innenfor kirken. Ganske vanskelige debatter, og jeg tror jeg har klart å referere det på en noenlunde balansert måte, selv om kanskje hans motstandere i disse stridighetene ikke vil mene det samme. Boken er allerede ute i salg, og du kan blant annet kjøpe den i Sant Olav Bokhandel, både i butikken og på nett.